Dette med opphavsrett, er det noe som angår meg når jeg underviser elevene mine i klasserommet? Er det noe som angår meg når jeg bruker lærestoff som jeg delvis har hentet fra nettet? Er det noe som angår meg når jeg selv produserer lærestoff og gjerne vil dele dette med kolleger ved andre skoler eller andre steder i landet og publisere det via nettsteder for deling av lærestoff? Ja, alt dette her er nok noen ting som angår deg, og det er blitt svært så aktuelt i og med at vi bruker internett i større og større grad enn vi gjorde før. Fra tidligere så har du vel møtt dette med opphavsrett via Kopinor-avtalen, som blant annet regulerer hvor mange sider fra en lærebok du kan kopiere og så dele ut til elevene dine. Men nå derimot, så vil du møte dette her på to fronter. Det er når du bruker lærestoff som du henter fra nettet. Det kan være et nettsted, det kan være en videofilm, det kan være en podcast. Og er det lovlig å bruke denne i klasserommet? Kan du bruke denne i ditt eget lærestoff? For å kunne navigere gjennom dette landskapet her, og vite i stedet for å tro, så må vi sjekke hvordan disse ressursene er merket når det gjelder opphavsrett. Det er dette denne modulen her handler om. At du skal være sikker på at du bruker ressursene lovlig. I tillegg til det, så vil vi også se på hvordan du selv kan publisere dine læringsressurser og merke dette med opphavsrett. I enkleste form så kan dette være at du bare sier at det er fritt frem å bruke denne læringsressursen, men du må oppgi navnet mitt når jeg bruker det. Vi kommer til å se på opphavsrett generelt. Vi kommer til å se på Creative Commons som en nyskapning, ja, nyskapning er det vel kanskje ikke, det er vel fort en 10-12 år gammelt, men mye av ressursene på nett, de merkes nå med Creative Commons. La oss si at du lager en læringsressurs som du er godt fornøyd med. Hvor lenge varer opphavsrettigheten for en sånn ressurs? Ja, det er 70 år etter opphavsmannens døde. Er det. Og da er det fritt frem å bruke den. Men det er ikke sikkert du ønsker at det skal være sånn. Du kanskje ønsker at den skal være fritt frem å bruke den med en gang du har skapt den. Men på visse betingelser. Og det er blant annet at rett person får kredit for at den har skapt denne her læringsressursen. Og det er blant annet med navn. Men ønsker du også at din læringsressurs skal være opphavet til produksjon av nye ressurser, at det faktisk andre lærere kan bygge på din læringsressurs og skape nye? Jo, det synes jeg. At det er på mange måter sånn mye av nettet fungerer, at vi bygger på hverandres ressurser. La oss ta et enkelt tilfelle. Er det lov og bare bruke en enkel lenke til et nettsted, til en videofilm, til en musikkfil og så videre, fra ditt lærestoff. Altså at du rett og slett lager en lenke. Det har vært en del diskusjoner om det tidligere, men det virker som det har kommet til en avklaring rundt akkurat dette her nå. Info om dette finner du i lærestoffet. Kan du som lærer oppnå et snev av berømmelse på nettet? Ja, jeg tror det. Hvis du har laget en god læringsressurs, en læringsressurs som du er godt fornøyd med, og som mange andre tar i bruk, da kan du få en liten berømmelse. Men stikkordet er at du faktisk bruker Creative Commons. Så vær så god, her har du mye interessante ting om lærestoff og opphavsrett. Noe som du først trodde kanskje var kjedelig, men opphavsrett er faktisk ganske morsomt når du tar det i bruk og når du behersker dette her
både til å hente læringsstoffer fra nett, men òg når du skal publisere dine egne læringsressurser. Lykke til!